Mange husker sikkert de gamle skolekartene og lærere som sleit med å få dem til å henge ordentlig. Er dere ferdige snart? I dag så er rullekartene byttet ut med skjermer i de fleste klasserom. Og dagens ungdom går glipp av det lille underholdningsinnslaget på begynnelsen av geografitimen. Det blir 2 timer straffelekser lørdag ettermiddag. En fordel med de gamle rullekartene var det at de var ikke bare forstørrelser av vanlige kart, men de var spesialtegnet med en egen tegneteknikk med høy kontrast mellom grensene og terrenget og elvene og sjøene for å kunne vises tydelig og for å kunne leses på stor avstand. En av dem som perfeksjonerte den teknikken var Ivar Refsdal, som tegnet kart for norske skoler i over 40 år. Kartene hans er veldig estetiske, med en kraftfull, men harmonisk og tydelig fargebruk. Rullekartene med en sånn springfjærmekanisme på ble først tatt i bruk i Skottland tidlig på 1800-tallet. Og det var egentlig en videreutvikling av rullegardiner som var oppfunnet omtrent samtidig. Da man begynte å bygge skolebygninger rundt omkring i hele Norge etter 1860, så var det et politisk ønske at man skulle produsere egne kart på norsk i stedet for å kjøpe inn utenlandske. Og i 150 år så ble det produsert rullekart i Norge som viste Norge, Norden, Europa og verden. I dag er det bare ett firma igjen i Norge som produserer rullekart. På det meste så solgte de 10 000 kart i året til skoler over hele Norge. I fjor så solgte de bare 50. Rullekartene er utrolig fine, men var alt så mye bedre før i tida egentlig. Da jeg gikk ut av ungdomsskolen i 1997 så hadde vi fortsatt rullekart med Sovjetunionen og Øst-Berlin på. Og det problemet har man ikke med en skjerm som alltid er på nett.